middagsgjestene. Kom til Frokost-TV. Hjertelig velkommen, Ylvis. Takk for det. Jeg håper dere er sultne etter den kjappe turen nedover. Har rett og slett ikke spist frokost, så jeg kommer til å... Jeg har ikke spist middag i dag. Spiser pinlig mye. Nei, det er sånn tidlig å spise middag, men du kan få... Yngvar har jo her lagt... Du kan fortelle det selv, Yngvar. Fortell hva du har lagt til dem. Ja, altså vi har lagt en sånn skikkelig god gammeldags gryte, med en litt ny variant. Og en veldig grov potetmos. Der har vi brukt poteter med skrell, rotgrønnsaker, litt forskjellig. Det er en ørliten mulighet for at det ikke er glovarmt, men det er jo TV. Men heter det skrell når man ikke har skrelt det? Usikker. Eller heter det skall? Altså det må være skrell. Nei, det blir vel skrell i det du skreller det av, sant? Du har ikke skrelt det av og så puttet det oppi. Nei, med skrell. Med skrell. Nei, det er helt fint. Skall. Den poteten har vel uansett ikke skall, har de det? Jeg vet ikke. Dette blir en spennende sending. Det var egentlig det vi skulle snakke mest om. Vi kom litt ut på feil fot her, men det kommer til å gå skikkelig bra etter hvert. Det er veldig bra. Jeg har til nå bare smakt liksom litt på sausen, og den var sånn steingod, så jeg tror at dere som kommer til å falle i smak. Det ser veldig godt ut. Ja, det ser veldig godt ut. Du må jo ta med at du har jo vært med på dette du også, Bjørn André. Altså, du har jo vært assisterende kjøkkensjef. Jeg skal ikke skryte på meg. Jeg skrelte grønnsakene da, og liksom pepperroten og alt dette gulrøtter. Jeg gjorde det, altså. Så der, ja. Altså du får jo aldri gryte til å se ekstremt fint ut. Takk skal du ha. Men, skal du ha det også? Nei, det er bare dere gjestene først. Men så lenge det smaker himla godt, så... Jeg har en app på telefonen som får mat til å se veldig fin ut. Det heter Tilt Shift Generator. Den gjør sånn med noen fokusgener, sånn at du kan mose oppi alt mulig skit. Sånn. Du kan ta liksom hele pakker med sjokomelk oppi blenderen, og så tar du det bildet, og så der, smakk! Det er det alle sånne kebabshopper bruker. Er det det, ja? Og så printer de ut de store... Nei, det er det de burde ha brukt. Innbydende bildene. Ja. Men du, Yngvar, si kjapt hva du skal lage liksom, som en liten sånn, kan du ikke kalle det dessert da, fordi salmalaksen skal jo komme etterpå. Ja. Nei, så det var jo litt sånn at vi har lagt nå 2 retter, fordi det er vinterferie, folk reiser vekk. Noen drar til fjells, og noen blir hjemme. Så vi har lagt gryta til de som drar til fjells og trenger noe som er skikkelig godt og næringsrikt og varmt og fôre seg på etter en hel dag til fjells. Og så lager vi en variant av laks tartar. Med den utkjelte salmalaksen. Med den utkjelte salmalaksen. Utkjelt laks. Utkjelt laks. Så den begynner vi på nå. Men hva er det slags kjøtt? Er dette noe oppdrettshjort? Ja, det er oppdrettshjort. Det er det? Nei, det er butikkokse. Butikkokse? Ja, men det er oppdrettshjort, det. Ja, det er jo det. Men du, jeg ser jo at Yngvar her, du bevrer jo av spenning. Du må spørre hva de syns om. Det var jækla godt, på ordentlig. Ikke bare sånn TV-godt. Nei, jækla godt på ordentlig. Vi lever med den kritikken. Det kan jeg leve med. Men først og fremst vil jeg si at det er jo en kjempeidé å spise sånn mat til frokost. Altså, det er jo bare tull at vi skal spise skiver til frokosten. Det er jo litt praktisk og sånn, men dette er jo digg. Ha en egen kokk som lager sånn mat på frokosten. Det kan jeg leve med. Ja, det er derfor det er sånt det er her i Frokost-TV Høglands, skjønner du. Så det er bare til å komme tilbake, skal dere få mer mat. Nå skal dere bli litt sånn vanskelig å snakke med mat i munnen, men dere klarer vel det også. Grunnen til at jeg har invitert dere er at ikke neste uke, men uka etterpå, så står dere på scenen i 3 kvelder til endes her i Haugesund, torsdag, fredag og lørdag. Ja. Med mindre noe alvorlig skjer. Ja, det gjør du ikke. Nei. Men nå har vi trafikken hele tiden. Ja, ikke sant? Småfly og det ene med det andre. Ja. Men dette Ylvis 4, som dere er på veien med, hva er det? Det er jo en forestilling som vi har spilt i Bergen og Oslo, som vi nå er på turné med. Og det er jo en sånn blanding av humor og musikk-ting. En forestilling som er veldig gøy å spille, da, så vi har det veldig kjekt med den. Vi har hatt lang pause nå, så det er veldig gøy å ta den opp igjen. Men det er noe sedvanligvis for de som har sett ting før. Men når dere lager ting sammen, så har jeg, eller de tingene dere gjør, så har jeg et inntrykk av at det er jo deres 2 på en måte sånn samtenkende hjerner som skaper dette, deres kreativitet. Sånn er det sånn at dere må liksom, dere kan bare lage tingene sammen. Det blir en sånn liten sånn bobler rundt det når dere jobber med dette. Det er for så vidt ganske rett, for det er jo veldig sjelden. Vi kommer med ferdige ideer til bordet. Så veldig ofte så er det sånn at vi bare møtes, og så... Men det som er litt feil i det inntrykket er at vi, altså når meg og Bård, som har liksom vært sammen hele livet og jobbet sammen i 11-12 år nå, når vi møtes nå, så er ikke det liksom sånn «Du, vet du hva, og jeg har tenkt på en ting», og sånn, så ja, jeg går har masse ideer, sant? Det er jo mer sånn «Hei,
litt med armbånd. Så vi trenger jo alltid en såkalt katalysator som vi bruker. Dere liksom litt sånn, akkurat som Sirkus Eliassen, det er jo snakket litt om det. At de var som brødre, så hadde de hadde jo tilgang til hverandre på en annen måte. De trengte liksom ikke ha den der høfligheten som de ofte har med andre kollegaer. Neida. Det har vel ikke dere heller? Nei, det blir, og da kan det ofte bli, det kan være bra det, men av og til så kan det være litt sånn negativt at man sier liksom veldig ærlig om det man syns da. Ja. Men vi bruker å jobbe, vi har jobbet sånn teatermessig, vi har jobbet veldig mye med Arvid One som er regissør da. Og han er en forferdelig gammel mann, stakkars, så han henger ikke helt med på ting, men han kan liksom komme med inputs og sånn så der, og han er veldig flink med det han gjør. Og når han kommer inn da, så stimulerer det liksom oss til å finne på gøye ting. Og så har dere jo da tatt steg over i TV-ruta, med egne show og hele pakken. Jobber dere litt på samme måten da? Eller blir det et helt annet sånn medium, som jeg sier sånn? Ja, et annet medium, men på en måte er det litt av det samme, for i kjernen så sitter vi to, og da stort sett faktisk en til. Men ofte et større team, da, men veldig ofte så sitter vi 3 stykker og koker der, og det er jo for å få ikke få så stor spredning i ideene, for da får du litt sånn et mindre konkret på en måte uttrykk da. Sånn at vi er veldig opptatt av det, at det skal komme fra oss også. Og en av de tingene som har kommet for dere, som har slått veldig godt an nå i det siste, det er jo denne, hva heter den for noe? Intellivator. Ja. Vi skal snakke litt om den. Vi skal, for de som ikke har fått det med seg, her er et lite klipp av hvordan det kan se ut. Welcome to this voice-activated elevator, the Intellivator. Please select language. English. English registered. Please select floor. 7 is registered. Please hold on. It would say like, it works. Of course it worked. It is an Intellivator. Velkommen til denne talestyrte heisen. Vennligst oppgi ønsket etasje. 7. etasje er registrert. Vi har problemer med å oppfatte deres signal. Vennligst snakk høyere. 3. etasje er registrert. Et øyeblikk. Vi klarer ikke å plukke opp hva de sier. Vennligst snakk høyere. 10 er registrert. Ja, når dere gjør sånne opptak, så regner jeg med at i etterkant så må dere vel få godkjenning fra de som har blitt utsatt for dere. Stemmer ikke det? Det er ganske mye styr. Vi løper etter da, for de kan jo gå ut i hvilken som helst etasjer, så er det folk som må løpe og gå og ta tak i det. Ja, men dette her er jo, de som sier ja, da, det er vel på en måte positivt, men blir folk liksom av og til litt sånn forbannet på dere? For dere er jo av og til, i ordets beste forstand, litt invaderende, sant? Der synger folk på gata og sitter i taxi, altså, blir folk, eller er det, ja? Vi har hatt noen som er veldig lite forbannet, altså. Overraskende lite, faktisk. Vi hadde en i heisen en gang som sa, vet du hva, jeg skjønner hva dere gjør på, og jeg ser humoren, men jeg er så redd for å ta heis, og da kjenner du liksom, kjipt. Da sier du bare, sorry, unnskyld. Ta deg et bad. Hvor mange flasker vin vil du ha? Men sier du unnskyld på den Intellivator-måten da? At det er den som sier det? Eller kommer liksom dere frem som menneskene da? Nei, det tror jeg menneskene må frem. Det er sånn, vi har liksom assistenter som holder på ut sånn, men når du hører sånn, så er det litt sånn, ok, ut. Løper ned og sier hei. Det var liksom en fyr som akkurat, han kom til å si, jeg har hatt heiskrekk hele livet, jeg har akkurat begynt å lære meg å ta heis igjen. Og så kom dette. Så liksom, der setter vi han 10 år tilbake i psykiatrien. Men de må jo ha noe å gjøre på de år. Ja da. De må jo det. Ja. Når dere er ute på turné, da har dere vært mye i deres relativt unge liv, må jo si det. Dere begynte jo ganske tidlig, liksom. Ja. Hvordan klarer dere også å håndtere den der turnétilværelsen? Altså, mange ender jo opp med å drikke. Ja. Nei, vi har blitt flinkere til å faktisk gjøre ting. Det viktigste er å stå opp. Det viktigste er å liksom ha en agenda. Og så når vi kjører rundt, så er vi blitt litt sånn gamle på det at vi stopper på litt sånn kulturminneplasser og sånne ting. Fordi at først så begynte vi med det som en spøk, for det ville være dumt å gjøre. Men så tok vi oss i å alltid bli litt sånn fascinert over at fanken her, det er masse historier i det landet, og det er noe så kult. Så vi stopper litt sånn rundt omkring. Jeg ble skuffet når vi kom til Florø forrige uke. Det viste seg at de hadde jo stengt.
Stengt. På Fjordmuseet, da. Og de hadde stengt Kystmuseet var stengt. Ja, Men i nettopp. Måløy var vi på den fineste stranden Ok. som de hadde. Så egentlig da, når dere kommer til Haugalandet om liksom halvannen uke, så kan jeg sende en liten oppfordring ut. Da. Liksom, altså dette er to gutter som er sånn kulturinteresserte, kulturminner. Så gadd vite, kanskje det kom en sånn gullinvitasjon i posten fra... Ja, de må bare si fra sånn på Sant? Twitter og sånn. Det så er hvem mye skulle gjøre. vikinghistorie og sånn. Ja, det er- sant? De slår seg på brystet. Ja, liksom. Home of the Viking Kings. Yes, of course. Ja. Men nå høres vi jo ekstremt sånn kristenkjedelig ut. Og det går jo veldig mye ut på å prøve å hacke liksom TV-ene på hotellrommet til å ta imot en PlayStation. Kabel og sånt også. Og så har dere jo etter hvert blitt som familiefedre begge to og sånn. Er familien med på tur, eller hvordan er det? De skal være med til Haugesund. Åja. Ja, det er jo når det går. Men det er jo skole og sånt. Det er jo veldig vanskelig på det at når du tar de ut i mange måneder om gangen, så blir folk så tvære og sure. De lærer så lite, Selv liksom. om jeg mener at jeg kan jo skolere mine egne unger. Ja, dere har gått på skole Ja, selv, på oppveksten internett. forskjellige steder, har ikke det? Det står jo så masse på internett også, sant? De finner ut alt de trenger. Ja, ja. Du, dere har plass til litt mer mat, eller? Ja. Jeg er bare høflig. Du må fortelle litt nå, Yngvar, for du holder på med så mye nå. Ja, Ja. Du, kan jeg spørre om en ting først? Ja. Hva er dette for noe på toppen her? det er tranebær. Oi, oi, oi. Vel, Vel. Nei, så nå er det jo tartaren som skal på plass. Ja. Så nå er det bare, altså nå er det jo salmalaksen, finhakka rødløk, finhakka kapers, og raspa frisk ingefær. Ja. Og så har vi skikkelig god italiensk extra virgin olivenolje. Ja. Ruller vi det litt i sesamfrø, sånn at de blir pene å se på, enkle å spise. Ja. Og så skal vi lage en avokadokrem på toppen, med avokado, lime, sojasaus og litt wasabi. Så det blir litt fart igjen. Det høres jo Namme ut. Ja, det høres veldig avansert ut, da, synes jeg. Det er jo ikke avansert i det hele tatt. Men det er mye deiligere å være gjest her enn på TV 2 og sånt. Ja, men det er forskjell på lokal-TV og På TV 2 så har de jo på TV. Wenche. Ja, men drit i Wenche. Dette smaker jo helt topp. Du, jeg har gula ut noen av kritikkene. Ja. Håper det er de gode, da. Det er bare de gode, vet du. Det er sånn Bergens Tidende, full pott, skjermbombenedslag, Mona Levin, grenseløst oppfinnsomt. Si det en gang til. Grenseløst oppfinnsomt. VG, Ylvis leverer nok en gang i sin tredje reinkarnasjon av seg selv. Nok en gang viser Ylvis. Sant? Det er bare... Jeg tror jeg skal begynne å ha en sånn som sitter sånn mens jeg spiser. Det kan... Da var det Nå behagelig. er kokken der, og han er der. Ja, sant? Men det som jeg tenker da, det er jo... har dere noen gang en sånn tanke på hva med den dagen når liksom man mister den, eller kommer ut av den, hva skal man si, den der... Bølgen? Ja, altså, eller er det en frykt man går på, eller har jeg plassert angst nå som er helt feil? Nei, Nå hører vi med til historien at det er jo ikke alltid en sånn dans på roser. Vi har jo hatt noe, altså, riktignok har vi vært, vi har fått mye bra tilbakemeldinger, men vi har jo... Jeg husker en gang vi var i Oslo og holdt en forestilling der kritikken var sånn, det var ingen... poengene falt ikke på stengrunn i Oslo konserthus i går, for det var ingen poeng. Men sånne kritikker de forsvinner jo fort, for det er jo ikke akkurat noe man henger opp på veggen og tar med seg på en 2 års lang turné. Det blir jo ofte i kjelleren. Men nei da, vi har jo, altså vårt ambisjonsnivå har jo alltid vært liksom å gjennomføre den forestillingen vi har samme kvelden. For vi rakk liksom aldri å bli ambisiøse på dette her, så vi har jo alltid sett på hele greien som en sånn overskuddsgreie, og tror gjør jo det fremdeles. Men den gangen dere begynte, var det i 2000 på Ole Bull? Ja. Og da var dere jo litt sånn nesten ut av videregående opplegg, og plutselig 50 forestillinger og smash-suksess. Altså, når dere ser tilbake på de liksom litt over 10 årene, er det fremdeles med litt sånn undring, jøss, hva skjedde? Vi gikk liksom fra å være de guttene til det med nå, liksom. Ja, det er jo for så vidt det. Men det er liksom som Bård sier at livet liksom tar en vending, sant? Og vi rakk på en måte ikke noen gang å idolisere den tilstanden som vi er i nå. Da. Det var ikke noe sånn som vi higet etter. Bård skulle bli arkitekt, og jeg hadde kommet inn på en sånn medieteknikk på Lillehammer. Sant? Så vi var liksom happy, og så kom dette her, så bare, ja, vi kan gjøre det. Og så ble det det ble. Sant? Ja, for jeg har tenkt å spørre dere om, kunne dere gjort noe annet, liksom?
Og da hadde dere jo altså, litt planer om ja. Altså, jeg har jo alltid drømt om å være flyger, og så tenkte jeg at det er ikke noe vits i, fordi at det blir man lei av. Og så, eller jeg tenkte det var så vanskelig å bli flyger, tenkte jeg. Så i etterkant nå så har jo jeg liksom gjort ferdig denne utdannelsen, og jeg har jo ikke fått bruk for den i det eneste, altså i det hele tatt. Så du er utdannet flyger også? Jeg er utdannet flyger, men jeg vil jo tro at det var liksom vanskeligere å slå gjennom og bli etablert som artist. Det er verre enn det går det vel. Det var fin rekkefølge å ta det i. Ja, det var det. Ja, altså, mer enn at man på en måte ser at wow, tenk at jeg ble sånn sett, så ser man jo mye mer at Gud så logisk min oppvekst og alt dette var, og det er jo ikke mer spennende på en måte. Altså, du tar jo heller andre folk ned på ditt nivå og ser hvor plutselig er det sånn, liksom. Men det er sånn, veldig mange som spør oss om det var veldig spesielt da vi vokste opp i Afrika, sant? Om det var rart. Og så er det liksom, jeg vet ikke hvordan det er å ikke gjøre det. På en måte det. Hvis du ser hva dere har gjort etterpå, så ser det ut som det var egentlig bra å vokse opp i Afrika. Ja, det vet vi jo ikke, men for oss er det jo faktisk litt sånn at vi vet ikke hvordan det er å på en måte ikke få litt sånn opplevelse innimellom, da. Selv om vi har vokst opp mye i Norge også. Det er jo de som vokser opp i Afrika som synes det er litt færre også. Ja. Finns vel deg. Du, nå er laks tartar klar her. Er det sånn, Yngve, at vi skal liksom gripe de med hånda og så glefse de ned, eller? Altså, du må gjerne glefse den, eller? Du har ikke tenkt på det, du? Nei, men jeg kan ikke tenke på alt, det er helt lov. Men hvis du tar det brettet bort, så kan vi smake på den. Men det er jo ikke ferdig, Bjørn André. Vi skal jo ha avokadokrem på toppen. Du skal ha avokadokrem på toppen, ja. Husker du ikke det? Jo, jeg husker det. Men du, da får vi ta oss og smake på den dere skal få smake, mens folk ser på litt reklame. Og så må jeg bare spørre dere, jeg har jo familien, dere er ikke gift, sant? Vi? Jo, vi er gift. Ja, vi er gift. Men det er ikke gift med, dere er ikke gift. Jo, vi er gifte. Dere er gift, ja. Steingifte. Steingift, ja. Ok da. Fordi